Jeg gleder meg veldig. Oi, sånn nå, ja. Dere går ikke i samme frame. Velkommen. Du blir brud av. Og Kathy, som har vært noe overholdig. Jeg leser at man bare skal droppe innledningen, så jeg tror jeg bare gjør det. Du er mannen i mitt liv. Jeg regner at du passer på datteren min. Jeg er en gal mann. Du må bli søvnet her. Jeg er litt usikker på om Jørgen deler interesse. Så husker jeg Silje spurte om hva jeg ville ha gjort hvis jeg hadde gjort noe annerledes. Enig, jøss! Kjøttbæren for eksempel, det er jo stor kapasitet. Det var de 8 årene. Det som er at du gjør meg veldig stolt av å være din venn. Tre lamme og tre kort. Ja, det er det. Brudepar leve! Hurra! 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 By the river, take me home. This love I know will later be found. I'll be there to watch you when you fall. Faint shadows kept you clean. For a while, I'll be there.